Oi, sant. Vent. Høres ut som den teller ned. Oi, Jeg tror vi må kutte ledningene. Kanskje det er en god piping? Sånn som kanskje det er en god piping? Kanskje det er en svær personsøker? Du har rett. Jeg kutter ledningen min, ok? Nå gjør jeg det. Ok. Det var ikke så gærent. Nei. Det er som om på en fest. Ok. Sånn der, ja. La meg, jeg hjelper deg. Kom igjen, akkurat der. Løft armene. Hold i håndtaket. Kom igjen, vi gjør det sammen. Se her! Det er en marshmallows! Okay. Grattis godteri! Ja. Jeg vil spise den. Ja, det går bra. De er gode. Har du tenkt å kutte ledningen nå? Ja, jeg kutter ledningen nå. Ok. Popcorn! Ja! Ok. Hva er det? Ok. Det er uten smør! For et monster! Hva er det du driver med? Jeg tror resten blir like hyggelig. Okay. Jeg skal kutte ledningen min. Jeg respekterer deg. Gjør eksplosjon! Pappa, er du like optimist nå? Hvorfor er det bestandig gørr? For mer som dette, følg med på Disney Channel.